proud of having seen my horse. He got stuck in the hills. Huh? Howie. Howie. Howie, see my horse. Your horse? He got stuck in the mountains. Oh shit, man. Året 2019. Dette året kjørte jeg til langt sør, til langt nord med V70. Samme året så fikk V70 en helt total forandring enn det den så ut når jeg først fikk den. En av de største tingene og en av de største sponsorene som var på den tiden var jo selvfølgelig T-Bolen. På vei ned for å hente nye fanger så ble jeg spurt om jeg ville oppgradere anlegg i V70 min. Og når jeg trodde de mente å oppgradere til den skulle kanskje bytte til noe bedre bassanlegg, ikke sant, bytte noe høytaler og sånt noe, der tok jeg rimelig feil. Så denne videoen her handler om når meg og Mr. Drakenhoff, som var min kameramann i denne videoen her, dro ned til Svinesund på T-boden og fikk montert det råeste anlegget som jeg klarte både å skremme folk med. Og ødelagt et førespeil. Speilet der burde jeg få fiksa. Dette her jo selvfølgelig en reupload fra tidlig 2019, så jeg hadde da satt pris på alle la inn en like, slengte igjen en abonnent, og husk å trykke på bjella for å få med deg neste gang jeg laster opp en ny video på kanalen. Så denne dagen gikk følgende. Norske veibyggingen, i dag skal vi demonstrere hopping. Der var det! Men det blir bedre, altså. Hvordan er det bad one her? Det var ikke så verst når jeg har vasket meg. Jeg sa dere fanget da. Du lurer på sikkert hvorfor vi endte opp i Sverige. Det var så slik at T-boden spurte om jeg hadde lyst til å bytte inn det andre anlegget jeg kjøpte hos dem. Til da et enda bedre anlegg. Jeg har hørt rykte om det skal være dobbelt 15-tommer, så jeg går da fra dobbelt 12 til dobbelt 15. Så la oss stikke inn og se hva egentlig dagen bringer. Trevligt att se dig. Det är bra. Rykter om anlägg från chefen själv. Vi får se, vi får se vad som. Det var trångt. Får du si det mildt, du var ikke langt unna å bonde den. Nei, det var... Jeg tror ikke du har lyst til å se det en gang, jeg. Det er mange som har... Nå tar vi stjerne vekk her nå, bare. Nei! Ja, det er bare en... Det er bare en siden. Altså, jeg har jo fornått for noe. Jeg har tatt kabelsko som bare presset på her. Du som har fikset jordingen, så, eller? Ja, det der. Ankle pussa. Yes. Hjemme-mekk. Det har vi gjort om tre ganger, så jeg tror det burde holde snart. Ja. Åja, det er fattig. Hva er det? Har vi sikkerhet her nå? Litt... Ja, så altså, ikke plutselig gnist bak her. Det er litt kjipt. Det er litt gøy også, da. Jeg har gjort det en gang før. Med et annet anlegg. Du er ikke igjen. Jeg klarer det. Sånn! Da var den ute. Sånn. Så er det showtime. Så er det bare... Du holder den der bare. Da. Den er... Der. Hva faen er plussen? Bare. Ja, det er batteriet. Ja. Batteriet bak på det. Det er batteriet her, vet du. Så er det juringen der, så er batteriet... Kjenner! Sånn. Men jeg tror vi skal kappe over den plussen vi kan.
Legger bare til siden, altså. Det var en paraply. Nå har jeg paraply bak i bilen. Du vet ikke taket er tett nok når du må stå med paraply her. Endringen her. Gjør det om litt lengre jording. Ja, det er ikke dumt. Det er råst jeg har sett, ass. Hvis jeg hadde egen garasje nå, så hadde jeg hengen opp. Men jeg skal ta vare på den her, og når jeg flytter ut, så skal den på veggen. Det er obligatorisk, ass. Ja, det var fett. New car og vanilje. Rått. Det er rått, ass. Men jeg er spent på hvor mye watt det nye anlegget er, ass. For det var 1000 watt. Det spiller bra, det også. Må pusse litt mer. Må pusse litt mer på jordinga. Sa du at anlegget krever litt mer strøm og jording, så jeg tror det er noe ganske heftig greier. Pusse! Ja, vi pusser hvert ting. Dette da er Loch Ness Monster. Han er... Hvor mange meter er det her? To. Klapping. Desto kortere vei for strømmen å vandre, desto bedre. Hæ? Har du klippet igjen? Jeg har to batterier, og de varer en dag hver. Ja. Vi vil legge på den her. Du hadde noen ting her, va? Ja, den der... Paraply... Ja, den der... Boksen. Ja. For da går det gjennom... Jeg vet ikke, gikk den... Det gikk liksom rett under hatten på der jeg putter inn den proppen, på en måte. Ok, du får det ikke rett under der, som du ser. Der, ja. Det er riktig nå. Du hoppas jo at denne kassen er på plass, faktisk. Jeg har kollet på nettet, og ah, ja. Det ser ut som den. At den passer? For den er ganske bred. Oi! Saga! Hvor mange watt blir det her på? Vi er 4000 watt på de her, og så er det forsterkere på det. Jeg er spent på forsterkerne. 6500 watt til sammen. 6500? Til sammen? Ja. Skal den komme til å bli senket bak denne bilen her? Ja. Begynner å skrape hvert sted, da. Ja, altså, det er jo litt jalla da, det kan jeg få si. den her er litt jalla også. Den er fin da! Den var kul. Det skal ha baconpølse. Ja! Bare satt inn den der... Ja. Det var ikke veldig bra lyd. Men kan det være at det ikke fanns støm? Det kan vara det. Det kan vara ett kabel som inte... Men den är så kort den kabeln, så det ska inte vara det. Nej. Litt problem med at bassen lager ikke nok lyd allerede. Den er for lav. Enten så er det strøm, eller så spiller jeg min, eller så er det et eller annet. Men krysser fingeren til å gå bra. Jeg er fortsatt positiv på det. Så. Oi. Hva skjedde nå? Låten er sluttet. Jeg tror den gikk med pianet. Oi, sa han. Ups. Hva er det? Tror du ikke det er nok strøm? Hvis det er bare en gang, så er det vel ikke nok strøm? Vi bytter ut sånn en kopp. Og den var jo vesentlig annerledes. Vi er den tåler. Ja, den her tåler... Uendelig? Nei, men... Ja. Den her tåler... Det her anlegget til den. Ja. Det tykker jeg alltid bedre, er det ikke det man sier? Med gummi? Ha, ha. Her. Her. Takk. Sette pris på det. Jeg kunne ikke si det selv, skjønner du. Når man setter på kabelskor så kan man ta bort några kardeler här. För att det är så kort bit. Så du tappar liksom ingen ström på den centimetern. Watch and learn. Ja, om vi skulle slå ner bordet väldigt ja. Glad. Vi får en kondome. Har du gummi?
for innhentingen. Bare spare. What? Går vi ned en storlek. Godkjent? Ja. Nå jævlar. Nå? Så? Nå jævlar. Smelte. Det var ikke dumt. Nå skal vi se om vi skal legge den... Der, tror jeg. Ja. Rundt under der. Ja. Ja, det var strøm her. Så den. Var det etterligning av norsk, eller? Å, ja, da! Hør du det? Ja. Hva har skjedd her, da? Vi skal ta og byte baser. Cut! Nej, det spelar inte så bra ut. Det spelar bra om vi ska ha det ännu bättre. Håll, håll det, annars du ska ha ut. Oj, det var inte bra. Måste skrift och tryne. Vad? På grund av reklamen? Du kunde ha gått in och filmat shoppen imens då. Var nog gärnt med förra elementet. Tydligvis, jag vet inte vad det var för något. Men han satte in ett feter igen. Det er sykt. Da var vi ferdig på T-båten. Fått et anlegg til en verdi av 8000 kroner. Det er en god del. Men vi kan ta en titt bak hva det ble til slutt. Bak her så har vi dobbelt 15 tommer. Han sa det var totalt 9300 watt. Totalt. Det kommer til å spille godt. Og det her er da, det må jo spilles inn i type 40 timer sånn. Rått, tusen takk til T-båten for å sponse meg slik som det er. Dette her er egentlig en av mine største sponsorer. Herregud altså, T-båten skuffer aldri. Kom hit hvis du skal ha anlegg, de er ganske flinke, og de vet hva de gjør. Så får du sjekke ut Mr. Lackenhoff, som har vært en veldig stor hjelp i denne videoen her. Og takk for å se på videoen her. You see the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Og dette er jo rå aprilsnær. Ah, det brenner, bilen brenner. Vi brant.